Library, tá aquela coisa. Ah, oh, FIFA! Hei sammen, sånn. Mitt navn er Mikael, og velkommen tilbake til en helt ny video. I dag er faktisk til Outlast med Mathias. Vi tenkte, siden det er Halloween, så må vi spille noe scary, og ja, da ble det Outlast. Det er mange som har spilt det, men vi try it. Vi har ikke prøvd det selv, så ja, vi kan egentlig bare sette i gang. Jeg tror faktisk jeg starter, og lykke til. Lykke til, du. Skal sitte og se på. Mount Massive Asylum, ok. Hvorfor færen hit, liksom? Hvorfor, liksom? Hvorfor vil den her? Ja, det her blir spennende. Jeg tror vi går... Bare... Ok. Typisk. Hvorfor kan ikke åpne døra der? Det... Ok, da må vi... Ok, den fortsetter. Hvor kjenner lyden? Den her, det? Ja. Det er fordi den tar opp den greia her. Ja, for slutt. Her da. Jeg må gå opp. Nei, tull da. Selvfølgelig. Åh. Å, fy faen, Scott. Du skal ta det. Det tok ned ting. Å, fy faen. Ikke spring. Ikke spring? Ikke spring, ok. Du har blod der. Hæ? Æsj. Pick up battery. Yes! Ok. Åh, nei. Nei! Vi gjemmer oss her i stedet. Vi kan ikke gjemme oss her. Der eller der først? Ikke gå inn der, nei. Må... Nei. Vi går med her, da. Oi, jeg bomma. Ok. Æsj. Hva faen er det for noe? En tarm. Lost, da. Lost, ja. Det var lost her, ja. Ja, men de lukket døra i sted. Ja. Da er det noen iber som lost, da. Å, faen. Ok, men da må vi gå opp her. Nei. Det er blod her! Og nå åpner døra. Å, faen. What the fuck? This is scary. Ingenting som er her, nei. Da hopper vi ned. Ok, safety. Safety, liksom. Library, der kan vi gå inn i. Åh, fy faen! Åh, fy faen. Kan vi gå inn i. Åh, fy faen! Asj. Fy faen. Faen, hvor mye skvatt. Han ble litt svett. Da vi gitt først. Hva skjer det? Fy faen, hvor mye skvatt. Nei. Faen, hvor stygg han da. Da må vi sikkert til security control, da. Hva er det du beskriver nå? Ok, nå skal jeg åpne dørene sakte. Det var det jeg gjorde i stasje. Da faktisk... Skal jeg gå inn? Nei, jeg vil ikke gå inn her. Jeg do igjen. Forsiktig. Nei, det går ut av hjemme. Jeg lukker døra. Ikke så fort! Shit! Faen! Skal jeg gå inn her? Nei. Forsiktig. Yes.
Hvor var security-kontrollen? Ja, var den tenkt på hvor jeg skulle... Hvordan vet jeg hvor den er? Ikke ned der, da. Det sånn. Det sånn stengende grannet. Hvordan kommer jeg ned dit, da? Little... Ah! Nei, nei, nei! What the fuck, man? No, what the fuck? The fuck, man? What the fuck was that? Hva fy faen er det, altså? You'll be escape the asylum, access secure journal to unlock the main doors, okay? What should that? I did. I have no idea. Murkoff Corporation, okay? Documents. Nei, ikke den. Den. Nei, stå noe. Security room? Ja. Selvfølgelig grei. Da skal jeg ikke... I cough. Nei, okay. Wow, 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 calm down, boy! Ikke den egentlig, heller kom den hit. Nei, forsiktig. Neida. Ok. Var det lost? Ja, tydeligvis. Hvorfor er døren lost? Eller er jeg bare sånn fucka opp hele grav? Åja, jeg må ta en venn. Hvorfor er det... Er det et hode? Æsj. Hvor er det han? Nei. Nei, han er... Ah, batteri! Fett. Nei! Mikael. Slutt. Jeg gjorde ikke noe etter å gå batteri bare. Security. Sikkert lost. Åh, why? Kan du ødelegge glasset? Det er her ikke du har gjort. Klokka er... Stoppa. Nei, det har jeg ikke. 10:09 snart. 10:10 med det. Åpne døren. Hva skal vi betale for det? Hva skal vi døde? Hva skal du snakke? Jeg vet ikke. Hvor er de folk? Det er ingen der, tror jeg. Nå må vi begynne ved, da. Ikke spring. Vil du leve? Da fuck, man. Her er det åpent. Hvorfor må det være så mørkt, da? Det var ekkelt, bare. Så går jeg her nå, så kjenner jeg til han som var levende. Vil jeg det, da? Må sikkert det. Jeg kjente det da, altså. What the fuck? Hva gjør man der, da? Så scary lyd, faen. Shhh! Slutt. Vær still! Hva? Keycard. Pick up key... Yes! Ok, du dør ennå, så det er fint. Da tror jeg vi går. Collect object... Han må bruke skant, garantert. The key guard for security, ok. Escape, ok, vi har samme. Au. Nei. Hva sitter du? Spring. Hva sitter du? Ah, nei, slutt, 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 slutt! Oh, what the fuck? Ah, nei, slutt, slutt, slutt! Jeg visste. Springer. Han kommer. Hvor var det skulle da? Å, burde du være her, vet jeg. Men da kan vi åpne her. Nå åpne døra, nå stikk du. Nei, tull da. Nei. In the basement. Nei! Det får du spille. Nei! Nå spiller jeg en show. Hide in the... What the fuck? Hide in the locker, don't try to fight. What the fuck am I trying to fight? Nei.
Okay, så når han kommer, så gjemmer jeg. Skal jeg gå ut nå? Nei. Vi blir der. vi blir her. Ok, nå vet jeg her. Da må vi vente her, bortover her. Skal vi se bort her først? Nei, vi... Nei, fuck that. Vi går her, vi. Det er veldig mørkt, da. Electric room, da må vi sikkert ned i, da. Mm. Fuck, ass. Et dokument. Turn on the two gas pumps at the main breaker to restart the generator. Ok, hvordan ser jeg det? Nei, nei! Nei! Hvordan lyder det her? Pump room. Skikkelig! What's this? Batteri! No, no, what the fuck is that? What the fuck is that? What? What did I do? Nei, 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 nei! Nei! Gå inn her! Nei! Ok, fjo. Nei, men trykk da. No. Who the fuck was that? No, no! Men nå han der da. Jeg må få ta på en te, må ikke jeg? Uh-oh. Go, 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 go. Gjem deg. Hvor da? Der. Ok, vi åpner den her først. Så, kom, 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 kom. Gjem deg, gjem deg, gjem deg. Hvor var den greia? Nei, hva faen? No, no, han kommer hit over. No, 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 no! Gjem deg hjem! Gjem deg hjem! Gjem deg! Du puster så høyt! Du sliter meg. Det er et monster ut da, for du trenger ikke å puste høyt da. Hvorfor står han oppe der? Ikke skjemme deg. Skjøt meg. Hva faen? Jeg lurer en. Hva skulle du gå etter det? Se hva heter det. Jeg har gjort det! Spring! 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 Nei! Det var ikke meningen. Hvis du kommer hit nå, så er det deep shit. Nei, her. Inga. Er ikke her tilbake, da? Nei. Nå stopper musikken. Nå skal vi briske. Da. Hva står det her? Electric room. No. Ok, vent. Nei, nei. Hvor er han nå, egentlig? Han er ikke. Han mistet sainten her nå. Der. Batteri. Kan jeg hide her? Oi, hva faen? Nei, zoom ut! Nei! Nei, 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 nei! Jeg har ikke gjort det. Oh my god, det er piss på. Nei. Åpne skapene. Nå må jeg komme meg tilbake. Hvor var det han da? Lyden ble her. Don't you dare come now. Nei, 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 nei. Spring, spring. Nei, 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 kom igjen, kom igjen. Gjem deg. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Fuck. Nei. Nei. Må jeg åpne samme skapet som mitt da. Faen, hva er det verste hardt med på?
Det her er hver en daylight. Ok, den går der. Da går vi hit. Kanskje ikke, ikke så lur i det, da. Kanskje ingenting her. Vi er stengt. Ja, nei, venstre. Det er ingenting her! Vi må bytte. Nei! Nei, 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 spring, spring, spring! Nei, kom igjen! Sjekke det samme skapet igjen. Da er han dum, egentlig. Ja, dum han gjør ikke åpne skapet. Åh, jeg trodde han snudde seg! Skikt det. Nei, men kom on, din stygge jævel! Se bak deg. Kanskje jeg skal prøve å springe i andre rom, og så vente den går forbi? Hva faen? Kjem den? Ja! Kom igjen! Spring! Spring din! Nei, kom igjen, spring! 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 Hva husker du det her da? Jeg bare sprang. Jeg husker litt da, fordi jeg... Spring nå her nå! Nei, men vi kommer jo ikke opp her da. Nei, men det kjenner sikkert andre folk. Hva husker jeg nå da? Security control. Unlock the main doors. Må skatte det. Nei da, kom igjen. Nei, what the fuck? What the fuck, man? What the fuck was that? I'm sorry, my son. Nei. Åh. Not yet. Faen, jeg var stygg. Nei, men hvordan kan jeg komme ut da? Kan jeg hoppe opp her? Her er jeg! Nei! What the fuck? Hva er det med? Det var litt spesielt, men... Åh, fy faen! Ikke stå der da! Åh, fy faen! Jeg vil ikke følge blodet, da. Er du... Kan jeg gå her? Bare vær rolig. Ikke... Gjør noe. Ja, jeg er still. Gå inn. Skal jeg gå inn? Ja. Til han duden der? Ja. Nei, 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 nei. Ring! Det var han igjen! Nei, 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 hvorfor gjorde jeg det der? Hvorfor gjorde jeg det der? Nei. Jeg tror sikkert han duden igjen. Hvorfor står han der? Follow the blood. Nei, men hva gjør jeg det her? Faen, jeg blir, ja. Nei! Din pikk! Spring! Ok, det var dårlig gjemmeplass. No, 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 no. Det var jo... Ja, det var her det var åpnet til spakter. Åh, nei, det er dem igjen. Åh. Hva? De var jo her. Follow the blood, var det? Keyr. De står inn seg keycard. Men hvor kan vi finne det igjen da? De må gjennom her da.
Nei, slutt da. Faen. Det er jo sikkert... Oh. Yes, boys. Let's go. Ok, nå tror jeg faktisk vi gir oss der, da. Det begynner å bli... Vi får... Hvis folk at vi vil at vi skal spille mer, så får dere kommentere i beskrivelsen, nei, i kommentarfeltet. Happy Halloween til folk! Så snakket vi en video. Takk for at du var med. Bare hyggelig. Så ja, gjerne trykk liker og kommenter noe, så snakket vi en video. Det her var Melissa og Mathias. Ha det bra!